Hva gjør vi nå, Carl? Henry er jo blitt postraner, han. Ja, det er ikke mye tvil om det. Nei, det er vel ikke to stykker som går i sånne gule tøfler, vel? Det er det nok, neppe. Personlig synes jeg det er veldig rart at det er én, ja. Det blir narrestert, man, da. Må nok regne med det. Men det går ikke an, det, vet du. Vi må hjelpe den. Med hva da? Du, Carl! Hei, Henry! Hei. Har du sett de gule skjortene mine? De ble dessverre ødelagt i vasken. Oh, begge to? Ja. Den ene var jo nyvaska, jo. Nei, det var en flekk på den. Var ikke det, Carl? Jo, det var det. Jeg beklager, Henry, men de ble ødelagt, begge to. For sikkerhets skyld. Ja, men de gule tøflene mine er borte også. Da vet jeg ikke, Einar Oyen, at du får pakke på deg eller noe annet. Ah, naturligvis, ja. Det var tryggest det nå, Henry, så du ikke blir kjent igjen. Du har ikke tenkt deg ut, vel? Jo. Ja, men er det så lurt da, Henry? Ja, jeg skal ned på posten. Hva? Forbryteren vender alltid tilbake til åstedet. Ja, men Henry! Ja? Du må jo ikke gå på postkontoret, du! Ja, men det gjør ikke det. Jeg må ha noen penger, jeg. Ja, men du kan jo bli kjent igjen. Nå håper jeg bare at ikke posthuset er rana igjen før jeg kommer.